Jeg må og jeg gjør video og forteller til dem at jeg finner en kone. Det var ganske sæt at her kommet en ringer på her. Og hva han merker, ja, det var jo en kvar. Så at ja, det omløyet av Arsøyene at jeg ber en særstekelige innelige bøn, ærlige bøn, og ikke river at han frem her, stod galven her, sant om kvalite, og i mørkere, til gods om at djeva mer et vøyv, og at det skulle være etter hans hjerte. Han skulle slippe velge det selv, men ønsom at det skulle ikke om å være mer. Jeg halte det var bare, så det var dagen etter, at var det jeg sånn at det begynte å hente, det som så løyte til at bare tverviker sånn som var kommet gang til i, og nå så og knappt år sånn så man, så avfast. Ordentlig, altså. Ja. La meg nå være tungemunne, ikke for meg. Men det var så, ja. Og det stod litt til at vi det var kjennst, utan at ordentlig kjennast, men vi det hvor nøren skrivast i 20 år, siden 2011. Hon hever Stola Chick Publications og give pengar til prentingar av traktaten. Så jeg ble spurt i 2011 om en kjente nekkan som kunne fra til Oslands. Vi 5.000 eller 20.000 traktaten. Og tann morgen fikk tann teldeposten fra Chick Publications, så jeg har sagt ved meg, vil til fære atter til Oslands at evangelisere. Og jeg har sagt ja. Så kom jeg til arbeid, så finnes jeg teldepost fra Chick Publications, da sier jeg at en kone hever donera eller give pengar til prenting av Oslands traktaten, 20.000. Kjenner du nekkan som kan fære byta det ut? Jeg sier, det kan jeg gjøre. Herren er långt å tale til, men i morgen. Ja. Så får det ta år etter for 2012 og 2014. Og i 2016 skriver jeg en atter til om man mangler traktater. Jeg sier ja, og ikke ønsker, men føreskar. Nei, ikke uslenskar, men føreskar og ønskar. Ja, det var nemlig det. Ja. Og hun betalte bare. Hentet ned kona. Jeg også sier, hvor det til? Åpenbart kanskje en ruig gommel åndsja, også sier. Jeg sa et gammelt menneske for meg. Eldre mennesker. Ofta ikke fornemmer, men merker man. Man leser en teltepost, man merker om at det hva det er for mennesker. Ja, og så at du vet, nøytjan ta atleid før til Oslands, og ta stoler med atter. Men omgående kom vi personlig inn på en annan. Men så i fjør, så også jeg, la meg sende en tverrmynd, jeg hukte efter på mynden fra Oslandsturen. Jeg tok tilfeldig hos tverrmynder til at jeg tar sånne mynder, men jeg var tverr, norrast i Oslandet, aller norrast. Så jeg sendte til her, det varst. Vi har haft tverrmynder fra Oslandsturen i fjør. Gånga litt løtta så får jeg mindre atter av henne. Og hon ikke den gamla omman som jeg sa fyrir meg. Og så kommer det ljøs og Østen 17 vi skriver Møyre. Hon helt til at jeg var en gammal app.
hon helt det. Fallet at han skrev mer, hon helt at jeg var den gamle, eldre enn hon, virkar så rævliga seriøser og tungur, altså. Finnes slett, takk for det. Men ja, ja. Så det kommer eldre i mittlokken, og der kan man FaceTime og alt det her. Så det ble et øyelig FaceTime-røy. Så kom sommar, og jeg skulle ut til Amerika, men slapp ikke. Fløy ut til Østlands, 8 billettene til Amerika. Da lover man ikke sted fra Østland, da sa det til, hvis du lover der ombord, så får vi baut. Du slipper ikke inn her. Men mangler jeg akkurat. Da sa det, hvis jeg har vært gift, så er jeg sloppet. Eller hvis jeg arbeider innenfor hals og røkt og sånt. Men så ble det til at vi hittet i Urland i stedet for. Det var oppe, bare for Amerika og Jamaica, så her hittet vi. Her tog vi ringe på i Urland. Ja. Og så ble vi gift nå i sørste måned, 12. februar. Civilt fyrst, borgar litt altså, nere til Toppa. Han lät seg funnet og i klatningsjakka og slips, og blommer av borden, tendra i kjertaljøs og en lester for jokken. Som han har selv skrivet om ta i Isak og fikk Rebekko. Og anmenningen var som han tror i atter og atter, det var glöm ikke at djeva kamelen om vatten. Ja, så det ble tidlig til ettertekter. Jeg vant kamelene dagliga, vi til blod i åren og så er. Og så jeg fikk talene fra noen utprent av talene, og da vi kom hjem, så lette vi dere her i sofaen utenfor her, og jeg tøtte talene til engst for henne. Men hun var bare 2 veker her, 2 veker, så måtte hun neste etter, hun arbeider som sjukrassister. Ja. En ordentlig tryggvande kona. Angående gift, angebad. En kona. Ja. En virkelig frúgv. Angen utforhala kikv. Nei, en virkelig frúgv. Angen sigv. Skal det säga så att ja. Uppvuxen som en kristen hem, alltså som mamman var baptist och papen var presbyterian. Men så hon öyrna 2 bora syster och där blev hon omstøttar. Bare sen, det var också den här bo som jag tar så brännande och i bilen, eller var det kameran, han har inte varit bilen, blev där omstøttar för att hålla tungon och tala och i tungon i 2 timmar, först och främst. Och kunde be i tungon och toja. Hon fortalte meg nemlig at det har blivit offisiellt med noen bæði. Først og fremst så tar hun så for å vitja systersyna, og hun skulle bæra det opp av mal ved systersyna, så sier systersyna, jeg vet. Og han er 24 år. Hun sier, jeg finner ikke sjeik. Hun sier, jeg vet, han er 24 år. Utan at hun har sagt det. Ja. Og
Ja, og syster, det var just en systeren som sier til at, men jeg var i Osland, så får systeren å bia. Og systeren sier, fær til Urlands, her kom dit. Og så kan vi til, og tar det gøy. Fær til Urlands, sier systeren. De av urskar i att. Og det er Carol til et navn. C-A-R-R-O-L-L til særstakkelig urst. Ja. Vi tvøymen R-en og tvøymen L-en til urst. Det finnes bare her. Og som er røter her. Så det er to. Om for å flytte her til. Taida gonger. Ikke press, men det er det som ligger i planen. Ja. Det er så teiga og tøyntene, det ringer tøyntene er det. Altså, jeg for ivrater så har hun haft så illt, da hun sitter, og hun har virkelig kanningar, og det kom fram at hun har kreft. Ja. Så hon får behandlingar nu. Hon och det är första för till behandlingar för kemoterapi. Nu i trúgv dagar så är hon fri och trúgv veckor så åter trúgv dagar. 4 ferier för en kemo. Men av till att det är så mycket nytt och det har tidja hand om det bøyna vi, så er luikur og tøy. Luigende fyrir tøy at man får bastøy. Og det blir jeg om, ja. Det blir jeg om. Det är att hon Guds bönarsvär, ja det är hon. 100%. 100%. Men till öjning för jag tog vi ödlun så ska man vara så såna insättlaur. Tack God för din signing, tack för det här. Men man ska omgående tacka tingen som givet. Och ja. Omgående tacka tingen som givet. God skilda mer ikke. Det som man gjør mer til hans nøye. Og ikke skal settes opp om god sjølvan. Men jeg har finnet lov til å være iver her i trúgv måneder. Arbeider bare heimanfra. Og være til henne med en fær vidtjerna. Ja. Så det offisiellt, men det var det annars forveien til. Det stod i sosialen 26. februar. Og frutja kvöld. Stod en mynd atali i blænen. We did it. We did it. Så i Tennessee, ja. Her tåsa det southern, ordentlig slow. Og til her, og alle countrymusikken kommer fra. Bant vi Nashville og alt det. Så at dårligt. Takk lov. Ja. Paulus skriver at han viser i at han skulle være vorturt heimen vi ødlen tar av bønnen. Det skulle bia fyren. Og han var viser i at vi tar av bønnen så får han være vorturt heimen. Og lukket sett han faster. Og det er bau.
Ja. Herodes tog Jakob og drepa han. Så tog han Peter, ta for kyrkjan av via. Og det var åttan uihalt. Og så kom en angel og frøya i Peter ut. Jeg har sagt det før, jeg trygg vi slett i behøver på måtten i bøen. Bøen er noen mått. Det ble det av til at hun ringte. Hun ringte. Nå var første kemo vidtjeren Leo. Ja. Ja, så hun skal atre morgen. Ja. Trygg ikke på måten i bøn, og bøn, vi sier bøn flyter fjall, jeg vet ikke hva for bøn det er. Megna bøn av rett som mann, ja. Hvis du tror bare av måten i bøn, så er det okkulter. Så er det New Age her. Jeg trygg vi opp av eller trygg vi av god. At jeg bygge til hans herre. Så sværer han. Bygge til hans herre i Jesu navn, så sværer han. Og øsne som Guds ord, så klart lærer dere at til ravus ting, som vi da finner myndelaget iver. Og i Jesu navne, så kunne vi skipa tingene et vujja og sånne. Og det skal akta. Men det er ikke til at vi bruker Jesu navn. Det er til at vi er i hånden. Og i munnen navnet, det merker i grunden ut fra at til årsaken til at han er i okken, og vi er i hånden. Tid til mer er i tikkun, og tog kunne vi ikke bruke hans navn, men be i hans navn, og kommandere tingene i hans navn. Og det skal hente. Det skal akta. Fjallet skal flytta seg. Og så videre. Ja. Så bøn er øysene ut fra tog at kjenne hva Jesus giver oss. Og det stender der. Jesus sier det til han, og han sier han bare ved apostlene. Så kan du bare gjøre apostlene alt, så har vi det ikke. Han sier alt ved apostlene. Men hvor skriver det der nyer? Var det ikke for jokken? Vust. Tar skriv av det nyer for vi skulle få det. For vi skulle vite hva han giver jokk. Vi er ikke apostlar. Eller ikke apostlar, vi er disipler, lærersvannar. Ikke apostlar. Nå, det er vi ikke. Men det tingene Jesus gav var ikke bare til apostlarna. Var Stefanus apostel? Var Stefan apostel? Det var løykmenn. Det gjør du akkurat det samme som apostlarna. Det var ikke tøyr. Det var anden som sier vi Filippus. Han hørte for anden. Anden løyde etter omkring å bruke. Og så slapp han å bruke Filippus. For halt jeg etter dette som vagnen her. Og han var kvikker, han rann. Sprellande jeg sted. Og prætka i gledebodskapen for en etiopskun hirmann, og han tok vi trygg, og var doktor, blúgv. Blúgv. Under vatten, blúgv. Ja. Det. Nei, jeg arbeider vi fotlar fer vi årene. Nya testamentet, det ligger her. Det har vi gjort 4 og 17 Tessa Launuk og brev. Morgen er det 4 Timotheus.
Gjør mellom 5 og 6 syr om dagen. Øyelig omhyggelig. Etterhyggelig hvert vers. Ja, gjør det. Her som knutar i, her løser knutarna. Så det fløy bedre først. Det er nok snakk ut fra det gamle dansko. At det hittir hva det er her, og ta med først på Bibelen. Ja. Så det er det. Alt jeg sier ikke mer til det. Amen.